Da vi her med kraftigste kameraten for Fritchie. Det Tekton, og den har nå fått en din opp til 13. Så nå det fra 5 til 13. Ellers så den helt lik som den var forrige sesong. Fortsatt et alpint bakhus. Hvor det ikke noen pinner som dere ser. Men vi har en profil som går inn I skoen. Og sørger for sideveis stabilitet. Og det henter den da I senter av skoen. Samtidig som den leppa her trykker skoen ned på en ståplate. Og den ståplata den helt solid. Den dønn stille. Skistopperen ligger under. Så du står ikke på noen bevegelige deler. Som sørger for veldig, veldig bra kraftoverføring da I bakhuset. Så det jo som en alpinbinding I funksjon bak krafta her, kjøremessig. Foran har vi, som tidligere, sideveis utløsemekanisme ved 13 mm. Så vil den da gå ut. Klarer du å hente deg inn ved et nesten fall, og kraften avtar I forhold til hva du har stilt den inn på her på din, så vil den dra deg tilbake, og du vil ikke miste skia uønsket. Denne fungerer som, hva skal du si, alle andre tekbindinger, at du trykker jo denne ned, og da står det step in, og da det denne lille her du treffer med skoen, setter skoen helt inntil, her det altså en grønn indikator, sko inntil, og trykker ned, så du da inne foran. Bak så det bare å smelle ned I den posisjonen som man I nå, når du har gått I foran. Da vil det se sånn ut. Skistopperne vil jo da selvfølgelig være nede. Ønsker man å gå, og det vil man jo gjerne når man har kjøpt seg en touringbinding, så tar man denne opp, bakhendelen, helt opp. Skistopperen her, som alle andre Fritchier, la den være, den ordner seg selv. For når du har gått inn foran, så trykker man bare ned, så låser den seg. Og man drar denne opp I walk. Så man klart å gå. Herdeløfterne ligger integrert I bakhuset og hentes lett ved å trykke staven ned her. Så har du første nivå på 7 grader og neste nivå på 13. Så her har du 3 nivåer. Og denne på 2 grader. Ta på skien igjen. Trykke med staven bak her eller ta hendene. Du har jo tatt av deg skia mest sannsynlig for å ta fellen på toppen. Og ta den helt ned sånn at du klart å gå inn bak og samme foran. Her det også som Vipec og Scenic har, det jo samme båndplata, så her har vi en centimeter flytende bakhus. Veldig viktig. Gir mye mer fleksibilitet I hele oppsettet, så jeg vil jo si at bindingen jo en støtfanger mellom støvel og ski, og skal ta opp slag og uenheter så godt som mulig. I tillegg så har du 15 mm hver vei I forhold til der du har montert, sånn at du kan kanskje bruke to forskjellige typer sko I denne bindingen. Den dekker jo 15 mm hver vei, så hvis du har montert på 300 så det opp til 315 og ned til 275 i millimeter. Denne bindingen her har vi montert opp med et rentelsystem som vi kommer med I vinter, hvor du kan justere begge to. Så det jo et tillegg til den lange plata du kan kjøpe I tillegg. Du kan også kjøpe den baseplata som sitter her lengre, altså på 60, så kan du stille 3 cm hver vei. Men her kan du da justere slik at alt blir korrekt også I forhold til midtpunktet, da, for du kan også justere foran. Opereres enkelt som følger, opp med denne hendelen. Og bare ta tak I den, så har du mulighet til å stille. Klikk. Og ned. Og det samme bak. Så denne dekker fra den går helt opp til 372 fra 248 mm. Så det dekker det meste. Da kan du som sagt justere både bakhus og fronthus I forhold til senter. Så Tekton da 13 vår kraftigste binding I Fritchie sortimentet. Og den har samme skarjern som Vipec, som også fungerer, lett å ta på, selv med våtter.
eller handsker. Skal det være i hvert fall. Sånn, ja. Og tar man av ved å klemme inn disse og ta den av. Så her det kjørestyrke, komfort og en enorm kraftoverføring, som jeg snakket om før, på kun 550 gram på Fritchie Tekton 13.